9 og 5. Søndag, 3. mars. Sovet overraskende dårlig. Det er jo sånn som skjer. Her bodde jeg. Trodde et sekund at Stefano bæsja på seg i senga her. Men det er nok litt smeltet sjokolade som den har ligget i. Vi satser på at det er det. Vi satser på at det er det. God morgen. Har du sovet? Ja. Du? Jeg har sovet, ja. Nei, nå koker det over. Risene koker over. Kapteinen fikser. Her har det vært litt uheld i natt. Sjokolade. Hvis noen har kaffe, så har andre røys. Jeg har nå de to siste ukene kjørt koffeinfri kaffe for å få et koffeinsjokk de to siste timene jeg var stått oppe. Håper at det går bra, at det ikke blir for mye sjokk. Legen hadde ikke noe tro på det. Nei, men jeg tror ikke sikker for det. Det blir jo flere sjokk i den løpet. Fartsjokk og vannsjokk og... Jeg skal på høysene nede i løpet. Det ser ikke ut som det er litt som nysnokker. Nei, det var ikke noe sted på bilene. Ja, kapteinen håper plystrer, for han er glad. Nå har vi akkurat satt i kø i rundt en time. Stillestående kø. Ja, det var stillestående. Altså. Ja, det var det. Og så skjønte vi, oi, dette går jo ikke til, og dette går jo ikke bra. Så vi måtte gjøre tiltak. Stikkord på de tiltakene er venstrefil og nødblikk. Og Ski Classics. Altså, du vifta ut av vinduet med det der skiltet der, så man ikke skulle gjort noe. Neida, vi hadde gravid kvinne i bilen, skulle føde. Vi var der. Nei, hadde vi ikke gjort det, så hadde vi ikke rukket starten, så vi måtte... Sorry til alle svenskene. Oi. Oi. Nei, nei. Ja, ja. Magnus. Takk. Takk, Petter. Det er store trinser i dag. Tiden er stressa. Det er de 5 minutter vi skal tegne. Det er greit å få komme til. Jeg synes det er småløpig. De doper av meg. Nå løper vi bare for å se stressa ut. For at folk skal tenke sånn, å shit, de har dårlig tid. La de gå forbi. Det var litt surt. Många som vi hörde Pia berätta för oss. Nu ska jag lämna över till ordet. Ja, god morgon Bergaby! Ja, tack, tack. Kära Vasalöpare, funktionärer, damer och herrar. Jag heter Carl Johan Åkerstedt. Ja. Ja, här var det lite imse stavfeste. 80, hvor det 80? Der er jeg borte. Stenberg er klar? Veldig klar. Åh. Og når han er klar, da skjer det. Ah, the favorite today, Thomas Jolie. Jag har med mig här i uppe i startbordet, så har jag nu Vasaloppets sportchef Tommy Höglund. Välkommen hit. Tack så mycket Susanne, det är en halvtimme kvar till start. Dina spontana känslor nu när det närmar sig det 100 loppet. Kollegg, hä? Måler, hä? Vad tänker du om Special Mix in Machu? För inte bli våt? Ja. Jag tror det där är genialt, ja. Jag tänker också det. Påse med ullsock. Du fryser inte. Er du klar eller? Nei, jeg er skadet, så I her. Ja, ikke her. Jo, begge der også. Ha det en fin uke.
Da vi I gang. Det skal være den første søndagen I mars klokka 8. Vaseloppet skal da begynne. Det så også I år. Simen Østensen, hva vi har I vente? Det 4 timer blodslit for de raskeste, rett og slett? Mål. Hatt jeg livet? Ja. Hvordan gikk det med deg I dag? Jo, helt greit. Plassering. Jeg kan ikke være misfornøyd. Jeg ble 50, så det... Du? Misfornøyd? Ja. Og hardt. Hardt, ja. Det mange kalde slitene nå. Åh. Hva ble dommen? Dommen? Nei, Det var som fryktet. Det ble et helvete fra start til mål. Ja, det ble det, ja. Åh. Var du bak meg I første bakken? Nei, du kom forbi meg der. Gjør du det? Dæven, jeg var dårlig I første bakken, altså. Ja. Jeg var så nærme å bryte, men det løsnet etter hvert. Men du? Nei, det løsnet jo aldri. Du var ikke 10 minutter bak vinneren, I hvert fall. Det helt sikkert. Nei. Nei. Fy faen, det ble avstand, altså. Ja, jeg vet ikke hva jeg ble, altså, men det løsnet på 73 kilometer igjen. Ok. Og så stoppet det på 69. Okay. Så var det opp på toppen der. Ja, da. Nei, det var helt jævlig, altså. Gikk du med noen lagerfolk, da? Han ene Bruno, han som på det rekruttlaget. Ja. Han tok meg igjen og bare, du hadde jo ski, du. Ja. Å, fy, søren. Det var helt vilt, altså. Jeg vet da faen hva de har smurt med. Det var helt sjukt. Ja. Torle Fyrstad. Ja, det var kult. Ja, det vilt. Så ikke den komme. Men det bra. Ga det mer smak? Jeg synes det var greit. Jeg tenkte ut der jeg passerte liksom, det var 20 kilometer, jeg har aldri staket lenger enn det her. Men I siste, når det var 17 kilometer igjen, da var det rimelig seit, altså. Ja. Neida, man sa ikke at jeg skuffet, men det lov å være litt skuffet, da. Ja, ja, det bra. Opp midt med hofta nå. Uff, det så tungt ut. Kan vi krefte at det var tomt? Hei, hei, ja! Hei, hei, ja! Det mange utstøkker. Da kommer dommen på hvor langt tilbake jeg kom. Skal vi se. Sykt at han gikk solo. 3,5-4 minutter foran alene. Hva skjedde det? Det en time til Maria kommer. Nei, til. Men hvem han egentlig? Det en trendy. Jeg har aldri hørt om han. Men han går ikke alle skirene, altså. Åh, så langt. Oi. Jeg har følt meg sånn her, ja. Nei! 128, ja. Det ikke 128-plasser vi samler på hoppet. Bra jobba, gutta. Kom igjen, da! Nei, det ikke. 20 kilometer, kom igjen! 40 minutter bak, ja. Dalen, John Hermansson, IFK Mora, Ragnar Helsvik, Jens Andersen ifrån Norge. Och Elsa är naturligtvis framme hos John Hermansson, Kranskulla, Elsa Hermansson.